tänker att det är de strukturerna man slåss mot. Alltså en ting att det är ju för så vitt en ärlig sak, alltså att det är helt, alltså vi har ju ingen studiedesign som kan finna ut om det faktiskt är slik att att kvinnor är bättre på omsorg än för exempel på teknik, alltså liksom de klassiska. Det är bättre, men det är vad man väljer som ja, är vad man väljer. Ja. Och det är förstås det är ett respektabelt val att bli hjälpeplejare, sjukeplejare, vad det nu heter. Men problemet ligger kanske i att ingenjörer har liksom lika lång utbildning och så mycket mer lön, att vad det samhället värdsätter pengemässigt, att är det de omsorgsyrkena eller är det de tekniska yrkena? Och det är ju ett uppenbart problem, tänker jag. Alltså att lön i kvinnodominerade yrken eller barnehage. Alltså att jag för jag kom hit så leverte jag sönnen min i en barnehage där det jobbar bara damer. Och det gör ju en fantastisk jobb. Alltså att jag är så glad, alltså gör mig att jag inte har någon bästa förälder att tillby till min yngste son, och det är liksom såna gamla damer som är som bästa mödrar allesammen, och jag är liksom så glad för att kunna leverera ham där, och tänker att de får ju inte lön efter sträve, eller att de får ju allt för lite lön sammanlignat med att det är de mest dyrbara, de mest värdefulla de passar på, eller på samma måte, alltså att jag är ju jobbar som lärare, alltså att det är inte lärare är inte akkurat lönsvinnare. Nej, men det är absolut det punkten där är jag ju 100% enig att det är en yrkesgrupp där jag vill lyfta väldigt väldigt mycket bara klicka högre upp i lön så är det lärare, och det är mot sån där, men det kommer komma tillbaka till liksom hela läraryrket och typ tingen där. Men det är ju som med läger och så vill se på läger och på något och komma in på dessa studier som kräver väldigt höga karaktärer, så är det ju en större och större slagsida, eller fler och fler kvinnor som kan komma in och så dominerar yrkena mer och mer och mer då. Så är det liksom det samma traditionella manyrkena som är som hantverkare, svettarbete är ju väldigt mansdominerat fortsatt, och det är ju som det glömmer man helt i det här typen vad kvinnor omsider väljer av yrken, att det är, jag tror det är väldigt lite föringer annat än tradition och önskar. Alltså, jag kan inte se liksom att det är några sån stora strukturella ting som på något sätt gör att ting blir. Jag tror den någon av den strukturella tingen ligger i ett könssocialisering. Alltså att det är, för detta har ju observerat länge både som förälder och på ett tidspunkt som forskare också, att jag ser ju hur folk förhåller sig till gutter och jenter allerede från de är små, så som han där minste mannen min, han har liksom det första ordet han sa och säger hela tiden det auto, som är sådant bil, i och med att jag snackar finsk med barnen min, liksom går och beker på, han är ett år och går och beker på auto, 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 allt som beveger sig är auto, och har en motorlyd, och det är ju lite sån, det är ju inte för de han, alltså biologiskt sett är upptatt av bilar, alltså bilar har ju existerat så kort tid att de inte har påverkat vår genetik, men det är med en gång vi vet att det är en liten gutt, så börjar vi att snacka om, de flesta börjar att snacka om bilar och motorer, och vis folk hade liksom tänkt att det är en jente, eller visst det hade varit en jente, så hade man liksom duttet på med dukker och omsorg, och alltså den där, och det är en väldigt som du vet ju, alltså du som har barn, alltså såna leketøysbutikker eller klesbutikker, då köpte jag sommarkläder för han på henne som Maurits sin jenteavdelning för att slippa och ha stygga kläder på ham, för gutteavdelningen är ju gärna där liksom grått och svart, och så är det bilar och fanskap, men jenteavdelningen är ju sommarfugler och fina färger, gult och rött, och så står det choose kindness, och självklart vill jag att min son väljer snillhet istället för bilar och fanskap och gutteavdelningen. Alltså, men det är lika många caser andra vägen, alltså jag hör föräldrar som säger sån, alltså de har kört full könsneutralitet, inte försökt hålla några färger, inte liksom pusha det på några barn, men likväl så plockar liksom gutten upp den traktorn och den bilen och den tingen. Ja, men liksom, det är ju alltså, helt, det är ju helt omöjligt att uppdra ett barn utanför strukturen. Alltså det är ju, även om jag är hemma, alltså, och jag var ju ganska, vet du, jag orket ju mycket mer när jag var yngre och väldigt mer sån i huk och feminist, när jag är väldigt sån avslappet, kanske jag är heller sån resignerat, alltså sån förfallen feminist. Nu orker jag, nu jag bara go with the flow, alltså bara snacka om bilarna dina. Men jag var mycket mer liksom upptatt av detta då de tre stora var små, alltså sån könssensitiv uppväxt. Ja. Och jag var väldigt upptatt av att jag inte sa att nu var du en flink gutt, jag sa att nu var du ett flinkt barn, alltså att jag på en måte inte befästet den könsidentiteten. Jag var liksom sån att det väljer själv vad det vill bli och vad det, men det är liksom, men oavsett, alltså, för det är ingen
ingen vokser opp i et vakuum, og disse strukturerna er så sterke, så du klarer ikke å vokse opp, du klarer ikke å bli noe utenfor strukturen uansett. Det er derfor jeg sier at vi har ikke liksom studiedesign som kunne si, altså det finnes ikke noen laboratoriumsforsøk som viser om jenter faktisk velger omsorg og bleie, og gutter faktisk velger liksom utenfor strukturen. Altså vi kan aldri fjerne strukturen, og da har vi egentlig aldri svar på disse spørsmålene, men jeg tenker at vi kan prøve å motarbeide strukturen sånn at det ikke blir en sånn tvangstrøye. Og jeg tenker at i mange tilfeller så er det kanskje litt at strukturen er en tvangstrøye, at det er veldig vanskelig. Det er kanskje lettere for, nå tenker jeg litt sånn at jeg er jo selve en gutt og en jente som skal velge yrke og utdanning snart og så videre. Nå er min eldste mann har jo valgt en sånn tradisjonell guttevei, altså han blir håndverker, blir tømrer, og det er kjempefint. Og så tenker jeg at det er trolig litt lettere for jenter å velge det tradisjonelle, de tradisjonelle manneyrkene. Altså at kjæresten til min eldste mann, hun skal bli smed, og der er det jo ingen jenter utover, eller bortsett fra henne. Og det er litt sånn, hun sier at hun har alltid vært en guttejente, og det er sånn veldig sånn positiv, at jeg har alltid vært en guttejente, det er litt sånn skrut, men du møter jo aldri en gutt som har sagt at jeg har alltid vært en jentegutt. Så det er på en måte, jeg sier ikke høyt hvertfall. Nei, og det er mye tøffere vei, altså at hvis du er en gutt, og så skal du velge noe veldig sånn kvinnedominert. Så det tror jeg, og der tenker jeg at det er blitt kjønn, og liksom ditt kjønnete valgene, at de kan bli en sånn tvangstrøye. Ja, jeg tror det. Jeg er litt mer usikker på det, altså, men Det skal så mye, innmari mye til hvis du er en gutt på 16 år, og så skal du velge å bli blomsterdekoratør, for eksempel. Altså bare for å dra et helt tilfeldig yrke som høres litt feminint ut. Men tror, altså, du tror det da rett og slett er kun på hvordan vi oppdrar barna våre, og hva slags miljøer og impulser de får fra populærkulturen, og har ingenting som på en måte, det er ingenting genetikk, ingenting i på en måte. Jo, altså det kan jo ha noe, altså at, men altså det kan ha noe med genetikk å gjøre, men vi vet alt for lite, og vi kommer aldri til å vite i og med at vi ikke har den studiedesignen. Det som det nærmeste vi kommer, men dette er jo ikke, altså dette sier kanskje heller ikke så veldig mye om kjønn, det vet vi ikke ennå, men jeg har ofte lekt med tanken, altså at altså vi snakket om dette at min yngste sønn ikke er genetisk sett min, og i forbindelse med at mens de tre store, de er jo genetisk sett mine barn, og i forbindelse med en prøverørsbehandling knyttet til de mellomste, de tvillingene, fordi de har laget på prøverør i Finland, og så ga jeg og min eksmann bort halvparten av, fordi det var så mange, jeg laget så mange egg, og de ble liksom fryst ned, og så ga vi bort halvparten av dem, 7 stykker, til andre barnløse. Så et sted i Finland, trolig i Finland, det kan jo være i utlandet hvis de er liksom blitt brukt i utlandet, men så vokser det genetiske søsken for mine barn. Og det er det nærmeste man kommer på et sånt hvor man fjerner litt, altså at hvor man har på en måte det samme genetiske materialet, men helt ulik oppvekst. Men dette er jo ikke, altså, dette er jo ikke en studie, og dette er i hvert fall ikke en studie på et skjønn, men på et tidspunkt så kommer det sikkert folk fra Finland som sier at hei, du er min genetiske mor, og det er kjempespennende å se hvordan er de blitt, liksom utenfor min oppdragelse. Jeg husker jeg flere jeg har hørt på som spennende, som snakker om at med første barnet så var de veldig nøye på liksom å gjøre sånn og sånn, men skjønte etter hvert på barna at de har egentlig ikke så veldig mye å si hva vi foreldre egentlig gjør. Men abonnerer du i det liksom på det helt motsatte tankegods enn det du tenker, at hva vi gjør på en måte sånn miljømessig påvirkning på barna har enormt mye å si på hvem barna blir? Altså jeg tenker at det har noe å si, altså det er veldig vanskelig, altså dette med arv og miljø, som jeg sier at dette er en evighetsdiskusjon hvor vi ikke har noen fasit, men jeg må jo tenke at miljø har noe å si, altså ellers kunne jeg bare gitt opp å være forelder, ellers kunne jeg bare gitt opp oppdraget, sånn at dere blir hva dere blir uansett, og det, til en viss grad så har jeg gjort det også, altså at jeg var veldig sånn at alt er miljø, og eller jeg var veldig sånn, man er veldig som du sa med første barn, så er man veldig sånn, man er veldig på, og jeg var jo også veldig på med første, og skulle være liksom så kjønnssensitivt som mulig, og
Og så med fjerde mann så det sånn whatever. At hvis man ikke tenker at det man gjør, altså oppdragelse og miljø, hvis man ikke tenker at det spiller en rolle, da kan man jo bare gi opp. Men det er klart at, det jeg skulle si var jo egentlig dette, at det var så innmari enkelt for meg. For ett år siden så deltok jeg i et sånt seminar i regi av Ønskebarn, fordi da ble dette med egg og, eller da ble eggdonasjon ble tillatt i Norge. Og det hadde jo ikke vært tillatt før. Og så skulle jeg vet ikke om jeg skulle inspirere andre barn til, andre par, eller andre enslige kvinner til å lage barn med eggdonasjon. Men jeg sa i hvert fall at det var liksom ekstremt lett for meg å lage et barn med embryodonasjon, altså med både egg og sædceller fra andre folk, fordi jeg hadde oppdaget med de genetiske barna mine at de ble seg selv uansett. Altså ingen av dem er en blå kopi av meg, hverken utseendemessig eller interessemessig. Altså at jeg har ikke fått en mini-Sanna som driver på med mine ting. Mm. Så jeg har på en måte gitt opp den drømmen om at litt det der idealet jeg hadde før jeg laget barn, eller da det var enda var i magen min, at vi skal gjøre masse herlige ting sammen, og vi skal dyrke de samme interessene. Første mann skulle liksom, jeg husker jeg hadde en idé at han skal bli en dikter, at vi skal lese dikt sammen, og han skal elske litteratur, og så blir han en håndverker som liksom egentlig elsker bare å bygge hus og bygge bastuer og gjøre liksom sånn fysisk arbeid. Så derfor liksom, i og med at jeg allerede hadde gitt opp på en måte alle sånne drømmer som jeg hadde om mine egne barn, og liksom konstaterte at barna blir seg selv uansett, altså at de blir ikke kopier av meg, så var det så enkelt for meg at ja, men spiller ingen rolle hvem sine gener er, at han blir seg selv uansett. Mens jeg tror liksom de som ikke har, altså for jeg skjønte at for mange denne terskelen at å gå til eggdonasjon, at den er så stor, at vil jeg kunne elske dette barnet som liksom ikke er mitt, men selvsagt er det jo ditt. Altså det er jo, man blir jo glad i det barnet uansett. Og det er jo aldri jeg tenker at oi, han har ikke mine gener. Nei, men det med gener, jeg tror også at barn, i hvert fall det jeg har lært av min korte tid som far selv, at med 10 år så tenker jeg mer og mer at de blir det de blir, og det er litt utenfor min kontroll, men at det som er miljøaspektet, som de to tingene jeg tenker på med, som virkelig kan påvirke de, og så forme de som mennesker, er det ene at jeg prøver å eksponere de for så mange ting jeg kan for å se hva de liker innenfor idrett, farger, klær, leker, tv-serier, whatever, altså på en måte det er ingen sånn eksponeringsgrense at jeg prøver å pense det inn på ting, på at de gir ting en sjanse, og så se hva som de selv tenner på, og så er det da den her, rett og slett den biten å forberede dem på voksenlivet, som jeg på en måte, det får du ikke via på en måte gener eller fri oppdragelse og så videre, at det der skal du fungere ut i den virkelige verden, så må du liksom ha en verktøykasse som på en måte sånn at du skjønner høflighet, hvordan du skal liksom behandle andre mennesker, og ikke minst også hvordan du skal håndtere motgang. Det er, vet du, du har skrevet mye om sånn type hvordan man skal